Jegerpodden, en podcast av og for jegere. Hjertelig velkommen til en alldeles ny episode av Jegerpodden, Jon Inge. Du bare så viktig å vinne og få til deg og sette deg fra meg en mikrofon, for du driver med lamming, eller det blir kanskje ikke du som lammer, men du har noen fjøser som lammer. Ja, nei, det ikke mye lamming selv, men det hektiske tider å være søvbonde nå, ja. Ja. Og sove mellom flaggene og jobbe når den får beskjed om å jobbe fra sjefen sin. Ja, nå jo mange sjefer da, forstår jeg. Ja, jo da. Ja, det. Men det går bra. Det går bra. Vi har en riktig en godbit, vil jeg si, av en episode som et opptak fra vi var på NM Jaktfelt og hadde liveshow der for noen vekker siden. Ja. Da hadde vi med oss en god kar ved navn Jarle Foss, kanskje også kjent som Aukrusten for dem som godt bevandret i filmene til en Runar Haugfoss. Ja. En veldig, veldig artig kar og ivrig jeger, ikke minst da. Ivrig jeger og allsidig jeger som jakter på, mye forskjellig vilt i norsk føna, men jeg vil jo betegne den først og fremst som en harejeger da. Ja, det ser den vel selv da, etter hvert for dere hører at det er harejakta som er liksom jakta hans da. Og så er han jo en ganske frittalende kar, vil jeg si, som forteller akkurat som han tenker og mener, og det blir jo bestandig litt ekstra artig til det. Han er ikke redd for å trampe noen litt på fotene, nei. Neida, både vi og vi to han og flere får passe påskrivet delvis for å gjøre det, så det er perfekt det. Ja, det er det. Så det, men det skal vi komme tilbake til, men du driver med lamming, og det mye som skjer med både Snåsa Game Fair og forskjellig til oss, men det som ligger hele tiden nå og pirrer litt i panna, det er jo at vi skal snart på tur. Ja, det er litt sånn snort, for at det er som du sier, det er hjertelig mye som foregår, og Snåsa Game Fair ligger jo ganske langt fremme i panna, ligger og sirkler og grupper på mye rart der, og så skal jeg opp i Canada på efter det her, og det kjenner jeg litt sånn, det er litt sånn, jeg har ikke vunnet tenkt over den, og så plutselig så det er jo neste vekka liksom. Ja, vi fer den 19. mai, og det er jo en tur som, som vi har gledet oss til, sagt, det er jo en jaktdrøm rett og slett som skal gå i oppfyllelse der da. Men det er jo en litt spesiell tur for oss også, i og med at det er den turen som ble trekt ut blant Patreons på 3500 Patreons før jul i fjor. Så det er jo en spesiell tur på mange vis for oss da. Vi skal jo være med Jon Stenar Vangen, tidligere gjest i Jegerpodden flere runder, som jeg vet mange av våre lyttere kjenner godt. Vi skal jo være med han har vært over der mange ganger Jon Stenar da, så det er jo føles så trygt i hvert fall å ha med seg en reiseleder som vet hvor vi skal hen. Ja, det er det, og han har vel skjønt at han skal ha med seg to de tre småjøka fra Trøndelag, så han har jo sendt pakkelester og full informasjon allerede, så han er godt forberedt på å ha med seg to introverte navnmalinger. Yes. Jeg er jo sånn av type som er kronisk sen til å pakke, da. Men i går så begynte jeg faktisk... Ja, jeg liker jo helst ikke å pakke før vi skulle egentlig ha fôr i. Men i går begynte jeg faktisk å småpakke litt. Ja. Går det? Eller småpakk da, men begynte å finne frem noe, bare så at jeg gikk og letet bare for å se om ting lå der jeg trodde skulle ligge. Ja, for da har du begynt å lete frem, og så har du lagt det på en plass, så når du faktisk skal begynne å legge en bag, så vet du ikke hvor du har det lenger. Nei, men jeg samler alltid en haug. Så det, men klart, det må ikke begynne å plukkes fra i haugen etterpå. Nei, men det blir også styggartig, det er jo, vi har jo snakket med veldig. Hvordan ventingen har du da? Nei, det er det som er skummelt på sånn, når du har veldig store forventninger. Ja. Da vet jeg jo at jakt er jo bestandig jakt, og det her er jo bjørnjakt, så da skal jeg jo ligge jo her med å ikke selv skinne for bjørneskutt, ligger jo så sagt. Samtidig så vet jeg jo at det er en jaktform her da, som har veldig høy suksessrate. Ja. Så det jo, skal jo være gode sjanser. Du har pratet med preparant og bestilt utstopping. Ja, det er klart, ja. Nei, så langt har jeg ikke kommet igjen, men, nei, men jeg håper jo bare, og det er jeg helt sikker på jeg får, altså, men det er jo få, jeg har jo sikkert i mitt liv sett
så å si det som har kommet, i hvert fall til nordisk bjørnjaktfilmer fra Kanada, fra både Jon Steinar og Robert og Klausen og, og flere som har, har vært over og laget filmer til det. Ja. Så, så det håper jeg at den får litt chill på de opplevelsene der, og bare for så det her villmarka da. Så det har jo vært med oss som veldig mange ganger i Norge alltid med alltid fra Helge Ingstad og Pelsjagliv og ikke minst har jo jeg og du sett for eksempel Kana på tvers med Lars Nonsen mer en gang. Ja. Ikke at vi skal riktig gå Kana på tvers da på en vekka, men bare så det jo her opplevelsen å få komme til det landet. Ja. Ja, altså liksom det, ja, det blir masse gode opplevelser så for å komme dit og så det var en kompis her som Petter som var over dit i 2014 tror jeg var. Det bror min var med en helt annen, det jo en, noen av guidene som er, som det går gjetthold om i kommunene her i, i kompisgjengen vår da. Yes. Det, det jo så det litt sånn revansj sier jeg jo middel for at da, det gangen så var jeg som startet her at vi skulle fære på den turen. Ja. Og tok kontakt med Jon Steinar først og og liksom kom i gang med det. Men så innså jeg ikke, altså det tok ikke så langt ut i den prosessen, for jeg innså at jeg har ikke råd til å være med. Og det tipper jeg vel helt av den gangen. Ja, det blir helt, rått å få ta del av det der også. Så vi må ha med oss til filmkamera, så vi får filma litt på det. Jo, det må vi prøve å gjøre. Og Jon Steinar vil jeg tro har med kamera, så, og det skylder vi jo resten av i P3-klaget også, for og få vist, vist frem litt til turen da. Har du forresten, sist du var på tur så, så senket jo du dronen vår nede i havet. Har du bestilt ny dron eller? Ikke, men jeg har funnet ut at det går an å kjøpe bare dronen, så slipper å kjøpe ny kontroll. Ok. Så jeg, det, det er på det er på vis i gang, så får vi se om det står på lest da. Ja, om likviditeten tillater ny dron før turen, det er helt, det er ikke helt avgjort ennå. Så vi må bare komme tilbake til det da, hvordan det blir med, med Kanada-turen, men det gleder oss nå i hvert fall, vi gleder oss i hvert fall voldsomt. Det er, sånn, det, det er jo dere med, du snakket om det at det er travelt mye som skjer, og sånn er det bestandig, og det, det som gjør det her, tror jeg, mitt er nødvendigvis best i utlandet, men det er det som er bra med det her turene, om det er jakt, eller om det er feske, eller om det er bare for opplevelser, som du planlegger langt frem i tid. Mm. Det at de på nettopp blir planlagt langt frem i tid. For at da det ser aldri så ille ut i kalenderen eller sånn et halvår eller et år frem i tid. Nei. Og da, da blir det liksom, da, da må du gjøre det. Du blir, ja, du blir tvinget til å gjennomføre det. Ja, det, det er jæklig viktig altså. Ja. For det, det er så fort det her livet vårt, det er alle jobb, går så fort at, at det er litt det som er utfordringen med med det som skjer liksom rundt deg på i kvart tid, at det kan du hele tiden sky på og flytte på, men når du har liksom bestemt deg om det er en fotballtur eller om det er en jakttur, altså, men når du har bestemt deg og det er satt i plan, så, så blir det faktisk gjennomført, og du får det på form av de opplevelsene du, du kan få gjennom livet, og det, det trenger vi alle ihop. Ja, for det er bare å se på sånn, den turen her, da. Hvis vi skulle ha bestemt oss for om vi skulle gjennomføre den turen i februar, mars for eksempel, da tror jeg vi har sett mørkere på, fordi at da har kalenderen begynt å fylle seg opp. Mm. Nei, det, det er bare å hoppe i og bestemme seg i god tid i forveien når kalenderen ender åpen, for da, da er det lettere å få gjennomført. Også er jeg, jeg er spent på kaoset, da, i og med at vi fer det også Jon Inge, Jon Petter, Jon Steinar, og jeg klarer vi å trekke ut den Petrin som heter Jon nå. Ja. Så det er jo, de enkelte guidene. Ja, det er, det er oppskriften på at det kjenner å bli kaos, ja. Ja, ja men det er bare om det. Er ikke, vi har gjort det kaldt så mye rart opp igjennom, men ja, ja. Vi berger vel det. Du lyster noe med ett, og jeg lyster noe med ett, så er det... Yes, det går for godt, så. Ja. Nei, nå tror jeg ikke vi jobber noe mer om det, og tror vi setter over til den godeste Jarle. Det gjør vi. Først og fremst da, Jarle, med å si tusen takk for at du ville bli med. Jeg har forstått at det krevde litt overtalelse. Litt. Og jeg er vel en smule inn i litt nærmest enda. Er det? Ja, nå har jeg blitt kanskje noen øl for lite, kanskje. Men jeg vet ikke at jeg ser noen kjent folk her. Det er mørkt. Og godt er vel kanskje det. Ja, det kan hende bra det. Ja.
De som ikke kjenner deg, Jarle, de som eventuelt skal høre som podcast, kan du starte med å si noen ord om deg selv? Hvem du for noen? Er det så mye å si? Ja, jeg heter Jarle Foss. Mm. Født og oppvokst I Vikersund, og nå bor jeg på Snarum. Nei, det han teknikeren. Det teknikeren problemet, ikke du? Ja, nå bor jeg på Snarum, mm. og har en kjæring og en sønn og datter. Mm-hmm. Og jobber som snekker, da, I eventrytter, og gjort det I 25 år. Ja, det, du driver egen butikk, det sagt. Ja, mm. og nå som jeg driver med hytter, så det jo lite å gjøre, så da håper jeg kan jakte litt mer. Da. Kanskje kan få fri hele høsten, ikke bare litt. Det lov å håpe, sier. Du jo en litt oversnittlig ivrig jeger. Hvordan ja. Ser jaktåret ut? Jaktåret mitt? Mm. Jeg jakter vel egentlig på det meste. Jeg jakter både elg, jeg jakter råder, jeg jakter ja, litt bever. Og, ja, jeg, litt hare, eller? Mye hare. Ja. Veldig mye hare, da. Det er det som ligger hjertet mitt nærmest, alltid gjort. Og kommer alltid åt å gjøre, da. Men jeg jakter det meste egentlig av vilt. Ja. Og har vært mer... Jeg jakter mye elg de siste årene, og kanskje litt mindre hare enn jeg gjorde før. Ja. Men det er i ferd med å snu, en ganske ny harehund I hundgården, forteller du I dag. Det det, ja. Mm. Jeg vurderte om jeg skulle kjøpe med elgbikkje eller harebikkje. Og den bestanden nå som elg, da, så tror jeg kanskje jeg kan få like mye harekjøtt I fryseren som jeg kan få elg, tror jeg. Så da ble det harebikkje. Ja. Så vet jeg, så utover vinteren, du er nå litt interessert I å lete etter gaupa. Ja. Jeg egentlig jakter mye gaupe. Sånn som det var I vinter, så var jeg ikke like ivrig, men nå har jeg ikke noe bikkje som jeg jakter meg selv, og da ble interessen litt mindre, og sånn som gaupejakt har blitt, så synes jeg også det blitt litt mer sånn jag og mas enn jakt, da, som det var før. Det må jeg bare si, og da mister jeg litt interessen for, egentlig. Og jeg synes det veldig morsomt, og det veldig moro at mye yngre nå har kommet til, da. Vi var i det jaktlaget jeg var, og det... Jeg husker jo det ble lagt ut et bilde av det jaktlaget vårt et år vi gjorde det veldig bra da, med bikkja mi. Og da ble det mye kommentarer og lurte hvem jaktlag det der var. Så han snittet her da han var 65-70 år. Og var det jaktlaget vi hadde, og de kunne ikke fatte begripet det helt at vi kunne jakte hjelpe. Da. Men vi gjorde det bra det året der. Da. Men ja... Da både sporet og ringet og gikk med bikkje da, stort sett. Og det var, ja, det ble veldig kva da, men det jo ikke bare, det liker vi kanskje likt med bikkje, og det var jo mye dyktige jegere da, men det var jo mange da som både åt potegull og appelsiner og gud veit på post, så det ble jo mye dårlig situasjon da. Jeg var mye frustrert og forbannet når jeg kom I postelen noen ganger, når det som lå strødd både sjokoladepapper og appelsiner og skal og alt mulig rart, så da skjønner jeg egentlig hva på en måte... Fokus av ordet. Noen av påstandene på en måte bedreier meg da, siden det ikke ble resultater, så det var vel ikke noe lure på hva som skjedde. Det er takknemlig å komme på sporet da. Du føler. Når du hadde gjort masse arbeid på våren, så må jeg innrømme at jeg ble dritforbannet mange ganger. Jeg må si at jeg firer jo ingenting på noe. Jeg sier akkurat hva jeg mener, og folk ble sikkert dritsure mange ganger, men sånn var det noen gang. Og det... Jeg kom hjem at jeg satt og spøy I dusjen og var helt knekt, ikke sant? Og gjort alt for at alt skulle lykkes, ikke sant? Og når du da liksom, tenker tilbake på det vi dreier med, så det bare galskap, egentlig. Ja. Men så det sånn kjapt, altså, bokjakta vet at du glad I, men ellers så det er hundjakt som I fokus. Ja. Ja, det har det alltid vært, egentlig. Mm. Det jo hundjakt som morsomt. Ja. Det jo det som jakt i mitt øyne med, da. Men det Jeg jakter en del rådbok, og det morsomt det, men det en helt annen type jakt. Mm. Det jo mye forarbeid med skal det lykkes. Mm. Så må du på en måte da gjøre mye jobb på forhånd. Det jo ikke bare det å skyte den bukken, for da skyter du en bukk og ferdig med det, så får du sjelden noen mer sjanser, men hvis du har gjort mye jobb I mange forskjellige steder, så kan det bare flytte deg, og da kanskje lykkes andre steder. Mm. Så det jo... Det mye forhold for at du skal lykkes I bokjakt. Mm. Og så vi var innom til deg I ettermiddagen tur, og da la jeg merke til at så skjøttebanen som NMN foregår på, det var jo rett I nabolaget ditt. Mm. Du med på NMN med jaktvilt, eller? Nei.
Det ikke? Nei. Du kan jo gå ned til Sandplass. Men det nok listefyll der om ikke skal ha den til en tull og boksen. De greier seg fint uten meg. Ok, jeg skjønner. En apropos skjøtting, da, hva, vi vil gjerne ha litt innsyn i det. Også, når vi blir kjent på nye folk, det. Hva er det du har i våpenskapet? Hva er våpenskapet? Mm. Jeg må jo bare innrømme at jeg ikke noen sånn der fanatikker eller noen ting. Jeg kjøpte det billig ved børset. Jeg har plastikkbørset med en kikkert på. Ja. For at jeg er så uvørn med dette her, at det, hvis jeg ikke har det, så blir det vel ikke... Det blir ikke seans ut, rett og slett. Så jeg har en Tikka, T3. Alle trener Lotte. Det vel sikkert sånn en babybørse det, da, i mange sin syn, men den har jo fungert, og det bruker jeg å drive med. Ja. Og det er jo ikke akkurat den kaliberen og den børsa som på en måte gjør om du skal ligge noe eller ikke. Det sikkert. Ja, jeg ikke noen sånn fanatikker av børsegreier og lite interessert i både våpen og ammunisjon og alt. Jeg nok av venner som driver med det, så jeg trenger ikke å engasjere meg noe med det, eller? Du bare spør når du lurer på noe? Ja, jeg spør ikke, eller jeg bare får noen til å lade noen gul til meg, så bruker jeg dem, ja. Og så sånn er det bare. Ja, for jeg har merket det, det finnes jo ganske mye film av deg opp igjennom årene, og jeg har merket det, det var en kommentar etter at du har skuttet på en rein som etter hvert bekka ned, og da fotografen spurte deg hva du skal opp, men da sa du bare at det var noen plastikkuler. Det var noen plastikkuler, for da skrev jeg en sånn forsøkkanin på å dreie med disse plastikkulene, for jeg ble innbilt at det var liksom fremtiden, og det er det sikkert også. Og jeg hadde mine store tvil til meg, da, og det var jeg både vellykka og ikke vellykka, noe av det som skudda på dette, og når jeg scout på den da, og ikke så noen verdens ting, og den gikk helt ubrørt av gård, så tenkte jeg, ja vel, da ble det vel bom da. Og den der suggen som drev av filmen dette, sa ingenting, tenkte jeg, og jeg spørte den flere ganger, og er det treff? Er det ordentlig? Sier den ingenting, ikke sant? Og så, inn en til da, sier den etter en stund, ikke sant? Og da begynner dette å subbe inn imellom alt annet, ikke sant? Det ble jo ikke noe mer. Men så lå det da, guttungen min var der, og så var det en annen kompis av meg som lå bak der, og de lå i kikkert, så de så at dette var greit, ikke sant? Ja. Men det greide, da var liksom, det helt sånn propel i huvudet, ikke sant? Da skjønte ingen, jeg greide ikke å fokusere på noe, ikke sant? Men det tok en stund for den seige sammen, da. Ja, ja. Men det var et helt greit skudd, da. Og det er ikke hver gang det, da. Det hender. Henderen må spe på med litt mer. Det er godt med 5 kuler i det magasinet noen ganger, da. Ja. Det skal vi komme tilbake til. Du sa jo her at harejakta ligger i hjertet ditt. Det er liksom jakt, interessen for jakt og vilt, kan jeg si, startet for din del, eller? Det startet med harejakt. Og det... Hele familien min hadde harabikker, da. Mm. Bestefatteren hadde, onkeren min hadde, gammeren hadde. Og det var det vi jakta alle, ikke sant? Det var hara. Og jeg fikk mye lærdom under den jakta, og jeg angrer ikke et bøss på det ettertid. Og alle kan si mye om harejakt, at det, på en måte, det er en kjedelig type jakt, og jakteben med lange ører som flyger som en idiot, og det kan dere si mye om, men det er i hvert fall en stor lærdom når det gjelder jakt, og det er en veldig interessant jakt, mener jeg, da, for yngre folk, for det skjer jo noe hele tiden, ikke sant? Om det da skulle støkke den låsen, så har det ingen betydning. Fortsatt så er det med i game, ikke sant? Og det er alltid en sjanse til å skyte noen ting, da. Har jeg habel jakt, har jeg ikke, så er muligheten der hele tiden. Ja. Og skyter noen den har han, da, så finner det ofte en bikkje bare ny har, da. Og det... Jeg lærte mye av den jakta der, og jeg angrer ikke et sekund på at jeg på en måte begynte jakt her med det der greiene der. Det tror jeg ganske mange burde tenkt litt på. I hvert fall en yngre gardener, når de skal begynne jakte, så er det en viktig ting, tror jeg, i livet dem, så at det skjer et eller annet da. Ikke en elgepost som kan sitte dag ut, dag inn, det skjer ikke en dritt. Og skjer det noe så, nei, den der skal vi ikke ha. den kan bare gå videre, ikke sant? Men har jeg jakta fra når du var ung da, hvordan hund var det som var i bruk da? Dunker, det var bare dunker hjemme. Ja. Vi hadde aldri andre bikkjer. Det var bare jeg som var sånn utskudd derifra når det skjedde da. Ja. Ja. Men hva var det hare som var første vilt du fikk fell da, eller? Ja. Ja. Kjenner du på det, eller? Jeg skjøyt, det er 45 år siden jeg tenkte på det da. Det er 45 år siden jeg skjøyt min første hare, da var jeg 9 år gammel. Ja. Og det var i full dos? Nei. Det var ikke det. I følge min bestefar så var det det da, men det var jo ikke det, for at
jeg fikk lov å gå sammen med han da. Ja. Og han subba etter, og jeg gikk foran med øversa. Og det var liksom greit, og det har jeg tenkt på mange ganger. Vi møtte jo folk, ikke sant? Og det prata, og det var liksom ikke noe problem. Jeg var 9 år gammel, og det gikk med børsa. Ja. Og det har jeg tenkt på mange ganger nå som guttungen begynner, ikke sant? Det jo ikke de tiden lenger, og det... Da kom vi litt etter oppi, da var onkeren min og en kompis som var i jakta, de hadde hatt los, så det var tap, så kom vi gående på en sånn sti, det var svær granskau, det husker jeg, det var bare mørk og hvit hara da. Så fikk jeg se, det jeg gikk hele foran, fikk jeg se den haran lå inne ved busket da. Og jeg fortet meg tilbake til han da, og helt vild var at jeg skulle skyte den der, ikke sant? Jo, vi gikk opp der, og jeg skjøt den haran da, og det var en stor hvit hara, og så, da var det jo ikke radioer, ingenting, ikke sant? Da var det bare kauket til hverandre når det var noe, som høye da, ja. Og gjerne dot, ikke sant? Og ingen hører, så var det ni kauket at noen svarte. Og så hadde vi blitt enige om at vi skulle møte seg av bål, og det hadde vi liksom i standen når vi hadde harjaks av alt til bål. Og da husker jeg han gikk ned opp, og så hang den haran på busket, og det krysset han foran, han har digre hvite haran hang der, ikke sant? Og så kommer de andre, og så sier det, ja, har du skytet den og satt stille den da? Husker en onkel sa, vet du. Nei, nei, sa Vestvateren, den kom hoppans imot oss i stien, den sa han, vet du. Så, jeg var jo bare guttunge, så jeg sa, nei, bestefar, den satt jo stille den i skjøt. Og da var liksom blåsen, jeg sa, var ikke noe mer å prate om, ikke sant? Det var sånn bestand, ikke sånn, nei, nei, den hadde ikke sittet stille den. Det var den første, det var første vilt jeg skjøt da. Da var jeg 9 år gammel. Det sa du var i lag med bestefar din da, men du hadde historie og du så han skjøt sin siste hare. Ja. Da var det høgget sånn stor høgsflate ned mot en traktevei da, så sto jeg ganske høyt og kikket på han da. Stod han midt i den traktveien, og bikkene jaget ned der, ikke sant? På nedsiden han der, og så jeg så den haran langt ned i traktveien, kom, hoppet han så oppover, satt den litt og lyget til bikkene, og så hoppet han litt og satt den og lyget til bikkene. Og han sto fortsatt akkurat som en tinnsoldat oppe i veien der, ikke sant, med børsa på skuldra. Ja. Og sto sånn og kikket, og jeg sto og kikket på han, ikke sant, og så fikk han se haran han nå da. Og av med børsa av skuldra, ikke sant, og skjøt. Og da satt den stille midt i traktveien han skjøt, ikke sant. Ja. Så kom jeg gående ned og sa han at jeg så det, at han satt stille under skjøten, så midt i veien der. I helvete sånn, han kom som en kul over veien. Nei, så jeg sa, slutt opp med tullet igjen, han kom akkurat som en strek og så over veien. Sånn. Den satt jeg bare stille med øra rett opp og lykket til bikkja. Det var siste haran han skjøt. Det er jo en artig tankerekke da, liksom at han var med på din første og du fikk være med på hans siste. Ja. Spesielt det. Ja, det var interessant og litt morsomt å tenke på ettertid da. Mm, ja, klart det. Men etter kort da, så skaffet du din egen harhund. Skaffet min egen harhund, ja. Og jeg var vel ikke sånn direkte tørr bak døra, egentlig. Jeg var vel en som raset øl litt, så... så husker jeg bestemor sa til meg at... spørte meg om at ikke jeg også ville ha bikkje, da. Mm. Jo, så jeg kan tenke det, men liksom, kan den tilstanden jeg har, så kan jeg jo ikke ha bikkje hjemme. Det er jo ikke etter... Bånd, gass, hver helg med alt mulig annet sur enn jakt, ikke sant? Jeg jakta jo, men det var jo mye annet og ikke sånn som var interessant. Og da hadde jeg ikke den bikkja selv, så sa hun til meg at jeg kunne få lov å ha den der, da. Og i Hassis øynene så var det dunker, ikke sant? Det var jo ikke noe annet som var noe tema engang. Og så fikk jeg en telefon, da, med at det hadde vært et kull på 12 valper, og han, oppdretteren, hadde fått igjen den ene valpen for en som ikke kunne ha den. Så fikk jeg den telefonen og ble spurt om jeg ville ha den. Da. Jo, så dro jeg og kikket på den, og jeg tok den valpen, og det var en Hamiltonstøver. Og så reiste jeg hjem med den, ikke sant? Og skulle leve den der, og at den skulle være der. Og så den på den, ikke sant? Nei, den skulle ikke han ha, da. Ja, men det er ikke du som skal ha den, sier det jeg. Nei, den skulle ikke bo der, og måtte være en dunker. Og det ble mye greier, altså hadde ikke vært for bestemøter, og var litt strid, så hadde jeg aldri den bikkja fått til å være der. Men det ble en fin bikkja for den, da. Ja. Han satt og høg han i beina under bordet, og han sparket etter den og slo etter den med avisa. Det ble mye show med det der greiene der, da. Det ble en ordentlig bortskjemt kledd, da. Men det... Du har jo fortsatt med Hamilton videre, det er det du har holdt på med selv.
alltid halvt Hamilton, og det har jeg sagt, og den dagen jeg slutter å kjøpe harabikkjer, eller ikke, og tenker noe annet enn Hamilton, da slutter jeg med harajakt. Det mener jeg. Men det, liksom, det jo finstøver som først og fremst prøvebikkjene, ja. Mm. Men jeg fortsatt på jakt, ja da. Ok, sånn, ja. Jeg har ikke med meg klokka jeg skrev, og skal ta rundetidene på den haran for å se lenger noen greier jeg jager på. Jeg slipper fortsatt bikkjene for å jakte. Ja. Og den dagen jeg ikke kan gjøre det, så da slutter jeg å jakte hara. Jeg vil påstå også det, at hvis alle skal bare tenke jaktprøver og jaktbikkjer på den måten, ja. Så tror jeg vi dreper hele den lysten til å drive med harajakta. Og det tror jeg vi er feil med å gjøre, for det snittalderen bare hjemme nå, så at det, før så var, måtte vi være tidlig ute for å få plass til å slippe bikkjene våre, så vi ikke så satt det andre harajegere i veien. Mm. Og nå kan du dra opp klokka 12 på dagen, så det, hjemme så det 2 igjen, ikke sant, som jakter hara, og det vel snitt alderen snart 300 til sammen da, på 2. Det vil jo ikke bli hara jeg gren. Det jo noen som vet det kan du snakke om. Ikke sant? Helt sikkert. Men for du, jeg vil jo anse at du en ganske ung hara jeg, vil jeg si da. Til tross for dine 54 år. Snittet mitt var kanskje 20 år yngre I den snittet, det vil jeg påstå. Og det synes jeg en sånn dårlig utvikling, ja. Og litt skremmende utvikling. Da. Ja. Og ikke minst det der med bikkjer og prøver alt, ser absolutt alt og alle nå skal ha finskstøvere. Og det synes jeg også på en måte en sånn... Jeg skjønner det hvis du bare skal jakte jaktprøver. Da. At det på en måte... jeg kaller det mer uærlig enn andre bikkjer. Folk kan si hva de vil, da. Men hvis vi har tapt, så har han tapt den. Da. Da han stille, da sier han ingenting. Nei. Men jeg har jaktet sammen med mange andre bikkjer, og det som regel en liten æresrunde innimellom, og da blir det jo ikke noe trekk da, hvis du kan stille på prøve. Men jeg har heller ikke noe brukt for å holde diplomene og alt dette i sekken. Jeg har arbeidspapper når jeg skal ha bål, jeg trenger ikke diplomer og sløyfer. Men det finnes jo, altså, det er jo andre, du har jo kortfotinga og beagle for eksempel. Beagle? Ja, ja. Ja. Det er jaktbikkjer. Ja, det vet du, det er jo folk som bruker det på både rådyr og hare og... Ja, ja. Jeg jakta mye med Bigel, ja. Det er jævla morsomt det, men da må du spørre når den har han ute, for de jager jo hele dagen. Og jeg har vært med mye og jakta med Bigel, men jeg enda ikke blir klok på det. Jeg må spørre, er den har han på beina eller den ikke? Og da får jeg bare sånn vag svar at, nja, kanskje ikke ute enda. Og det har fortsatt vært los noen timer da. Men på rådyr er det bra, med Bigel. Det er det. Nei, jeg mangler mye på det jo, ja, da. Hvis du ikke greier å ta den når den kommer i firsprang, så fort de greier å flyge, tvers mellom hele tæringen, så kan du kjøre 3 mil, så kan du få tak i den biggeren. Men der har ikke jeg jakt lenger i hvert fall. Nei, sånn. Det er ikke jaktbikkjer. Bigger er veldig pene bikkjer. Det er veldig pene bikkjer å se, men det synes jeg heller kan brukes som pyntebikkjer. Ja. Det er mitt syn på det, men det er ikke vondt ment. Vi ble litt forberedt på at han var ærlig. Ja, det må jeg si. Men alle har mange syn på det. Hva er det, du sa jo liksom spenningen der, men klarer du liksom å gi et svar på hva det er som gjør harjakt så spesielt for deg? Altså, du har jo jakta nesten alt mulig annet i Norge, og hva er det liksom som fortsatt gjør at det er den som er liksom på topp for din del? Harajakt har alltid vært min nærmeste greie, og det kommer alltid til å bli. Da. Mm. Jeg født og oppvokst som harajager, og kommer alltid til å bli en harajager, uansett om jeg jakter alt annet. Så jeg blir dritlei av en jakt, for å si det rett ut noen ganger. Mm. Jeg jakter mye elg, og jeg blir møkklei. Det er jo snart ikke jakt heller, det er bare å flyge som en idiot rundt og prøve å få hjel den elgen, og får vi den ikke hjel, så må vi flyge som en idiot dagen etter for å få den hjel. Ja. Og når du da snakker om at haren har kommet inn på rødlista, det er jo ikke noe rart det, for det er ingen som skyter haren lenger. Nei. Men det er elgen som snart på Østlandet burde vært på rødlista, da. Ikke haren i hvert fall. Nei, harejegeren som skal være på... Helt riktig, ja. Men det er alderdommen da. Ja, jo. Hvordan skal vi løse det? Hvordan skal vi liksom få revitalisert harejakten? Det er jo viktig å gjøre norske støveraser og ta vare på, og det er jo flere element i det. Det er veldig viktig i mitt syn, da. Og hvis vi ikke på en måte kan gjøre dette litt annerledes, at de unge kan komme inn og få lov å skyte når vi har los, da kan du ikke tenke at nei, den skal gå en time før jeg skal skyte, nei, den skal gjerne gå 2 timer før jeg skal skyte, det er ingen som gidder å sitte og sånn. Nei. Det er bare å skyte, og så finner den vi ikke har en ny, ja. Ja, men det er ikke noe problem. Nei.
Det det minste problemet. Og det, hvis du har så dårlig bikkja, du tenker på at den har han med svaret, for den skal jeg jage på i 14 dager, så det bare tull, vet du. Da må du heller prøve noe annet. Men opp igjennom da, du har jo hatt flere hunder, men du nevnte jo en Balder der, som du liksom sett litt tøkt da. Jeg tror jeg bare får en sånn her bikkja, det vil jeg tro i livet mitt. Han var jo litt over snitt spesiell på mange vis. Ja. Han jakta jo mye gaupe med, blant annet. Ja. Og jeg bare vet en gang som jeg helt sikker på at han ikke går til å jakke Harald, da. Og når vi jakta gaupe med han. Da. Og jeg må jo bare innrømme en ting at jeg jakta mye Harald med han, så jeg gikk jo som regel med han i band til jeg fikk dem ut av dagleie. Da. Ja. Men vi slapp jo han nå på slutten bare på kalde spor. Og han reiste bare ut på de kalde sporene og tok den gaupa og gikk over harafot og haraspor og brød seg ingenting om det. Nei. Så det der å spesialisere, jeg vil ikke bare på at skal jeg ha en råviltstøver, så kan jeg bare skyte rev og gaupe for den. Det tror jeg bare er tull. Det tror jeg faktisk er bare tull. Ja. For at han hang ingenting etter de andre vikkene når det gjaldt å jage gaupe, i hvert fall. Nei. Men var det liksom fra første slepp på gaupa? At han var interessert i det, liksom? Han jaget gaupe over en time første gang jeg slapp med han. Ja. Da var han litt for et år gammel. Første gangen jeg prøvde å jage gaupe med han, så jaget han gaupe. Første gaupe har vi skjøyt for han. Da hadde jeg maset over en uke for å få lov til det, for det var en uke før jakta begynte. Aha. Så, ja, men det var... Da måtte jeg begynne litt før, som hadde jeg fersk bikkje. Nei, da, det var ikke sånn. Den gaupa var det blod i sporet etter da. Og jeg maset mye og hadde mye med SNO å gjøre på en måte for å få ting til, ikke sant? For at jeg mente at den burde på en måte avlives da. Det var blod i liggeplassen, det var blod i sporet på den. Konstant, og den sporet jeg på over en uke. Ja. Etter mye frem og tilbake av min mas, så fikk vi... tilgang til jakte på han. Ja. Men da skulle SNO komme her og det, så sa jeg, det kan dere bare glemme. Det vi som skal jakte på dem, sa jeg. Det vi som kjent her. Vi kan bruke bikkja mi. Og det gjorde vi. Vi slapp han på det sporet. Og vi hadde hatt den inn i en forsovet liten ring. Og det bare dro rett ut av ringen. Vet. Umiddelbart tenkte jeg, nei, nei, nei. Det var jo bare helt sorgen, ikke sant? Borte ble det, og det dro oppover. Og så tok det litt av sønn, så ble det sånn ordentlig usving, og så kom jeg ned igjen. Og så fikk jeg flere poster sånn, men fikk ikke skyte i. Og så ble det helt dødtatt nede der, midt inn i ringen egentlig. Så fløy jeg og min bror om kapp ned der, for da skjønte jeg at den hadde ikke tapt uten at det hadde skjedd et eller annet spesielt. Da han flygde jeg i busket, da satt han i busket, så scout han. Når han sa til meg at tenkte han satt i toppen av gran, sa han til meg. Og så smalt det da, før jeg på en måte fikk sagt noen ting, for da tenkte jeg mitt, faen, det er jo ikke noe spesielt gærent, men jeg klatret rett opp den buska. Nei. Så smalt det, og da var det der, så da var det for sent, ikke sant? Og da jeg kom der da, så labben på den var helt slitta da. Ja. Så han gikk jo rett og slett bare på beinet på den labben da. Ja. Så ringte jeg til Espen Marker, så sa jeg at nå vil skyte den gøpa. Ja. Da hadde det gått en halvtime fra vi fikk klarsignal til å gjøre det, til at vi skyte inn. Skyte inn alt sånn? Ja, men nå er den der, så når vi skyter inn. Så spurte meg da, hva for noe med den sånn? Nei, den labben, sa jeg, den var helt slitt bort. Og når den kom da, så takket han meg faktisk da, for at vi hadde gjort en bra greie da. Det var første greia vi skjøt for nå. Ja. Og da var det jo i gang egentlig, da var han på en måte, jeg kaller det nesten utdra gaupe, ikke alltid da. Da jaget han mye gaupe etter det da. Og da var jeg mye rundt og jakte med han, da det fri en måned, da to pappabermer brukte jeg på å jakte gaupe da. Kjæringen passet unger, og jeg jakta. Og det er ikke tull, for det var pappavermen min. Og da reiste jeg mye rundt og jakta med den. Da var det mye mindre gaupebikker i våres områder også, og da ble det liksom nærmest headhuntet til forskjellige steder. Da ble det ringt til at du kunne jakte egentlig en masse alle steder. Ja, ja. Ja, for nå er det jo det er annerledes. Nå er det jo... annerledes veldig. Og når jeg kjøpte meg en ny støver nå, alle sier at det, du kommer helt sikkert til å jakte gaupe med den. Jeg tror ikke det selv da. Jeg tror jeg er ferdig med det, for at det... Jeg brukte vanvittig mye tid på han da, med både sporing og jobb, og gjorde la masse jobb i den bikkja, for å få han til å bli den blei da. Jeg tror ikke jeg gidder det en tur til, for det første så er jeg for gammel, og sikkert også for dårlig form da, til å drive med den type jakt da, tror jeg selv da. Ja.
Men du har jo hatt mye hunder og baller som du liksom løfter opp som en av de beste, men du har jo hatt mer gode hunder enn han. Hvordan har du jobbet med hundene dine for å få dem til? Hva har vært strategien til Jarle for å få til jakthunder? Jeg har vært egentlig sånn ganske bastant på det når jeg driver med haravikken min. Da. Alle sier det at det på en måte skal latt dem jaga så lenge og igjen med det andre. Da. Og jeg har alltid preget vikkene mine tidlig. Da. Skyter mye hara for dem tidlig. Preget, ikke sant? For å på en måte bare få den inn på det sporet at den skal jaga kun det jeg skal bruke den til. I stedet for at jeg skal sitte da, med den klokka da, ta tida at da har jaga den til den første brymme, da har jaga den til den tredje brymme, men det bryr meg lite. For den sjansen får den skjener uansett. Og jeg har til dags dato ikke hatt av vikkene da, så på en måte kommer tilbake etter meg etter en halvtime for at den lei seg. For at jeg skyter har han for tidlig eller en eller andre. Det har aldri noen gang skjedd. Men så er jeg, vær så ivrig selv da. Har den ikke hatt tap, så greier jeg heller ikke. Jeg sitter med den solstekken som regel og venter på at den har han skal utåt inn. Da hjelper jeg ikke meg, vet. Så er den i gang igjen. Den har han skal leve den. Jeg er på jakt, ja. Jeg skal ikke drive av sånn. Trener jeg sammen med det lange ørene, jeg jakter. Og den dagen jeg ikke gidder å jakte, da har jeg ikke blitt med børsa heller. Det mener jeg, da gidder jeg ikke å ha meg børsa, da kan jeg heller bare sitte med kamera og filme den, og da kan jeg bare si at ja, vel, han jager 15 runder. Det skal, du liker at det blir resultat. Ja, jeg på jakt for jakt, og det har jeg aldri lagt skjul på, eller? Det blir, du har rett i dine kilo med harekjøtt opp igjen, da. Mye. Masse, da. Det er jævla godt, da. For det var litt konkurranse i familien på harjakta. Veldig mye, vet du. Når det var mye hara, da, vet du, så jakta vi onkeren min jakta, gammeren jakta, og broren min jakta, og bestfatteren. Bestfatteren var jo gammel, så han hverken hørte det så nesten, så han var i hekta før vi hadde begynt, ikke sant? Men det var alltid en konkurranse. Og hvem som skjøt mest i løpet av høsten, ikke sant? Det var, slo aldri feil. Så hadde vi los, så var det alltid en konkurranse for å skyte den haran, ikke sant? Ja vel, da leder jeg da. 5-0, ikke sant? Ja. 5-1, sånn var det hele tiden, og sånn har det vært til dags dato. Da. Men min bror har jo mer hektet seg på den elgejakten og sluttet med mer eller mindre harajakt. Han er mer ivrig på elgejakten. Ja. Men hadde haran hatt hønn, så hadde jeg aldri jaktet annet enn haran, men jeg er litt oversnitt i innsøl det gjever, så da har det blitt litt annet. Ja, ja. Du nevnte SNO, du har litt jobb i SNO du også. Du har rovviltkontakt. Jeg har rovviltkontakt i SNO. Mm. Hvordan har du holdt på med det lenge? Hvordan det har gått? Ja, hvor lenge har du holdt på med det? Hvor har du... 6-7 år nå, eller? Ja. Ja. Da er det skadedokumentasjon som er... Ja. Det er bare det. Ja. Ja, du bor jo i et område med mye betedyr, så det er jo sikkert noen turer i løpet av sommeravåret på det. For da har noen sever i løpet av en... Høst, ja. Du flår så mange at det blir lei det. Ja. Jeg flår nøye på at du mener skal flås uansett. Ja. For å sjekke. Ja. Tar det jobben. Det synes jeg er mest rettferdig både for meg selv og bonden, ja. Da. Ja. Og da er vi ferdige med den saken jeg har flått. Da. Ja. Da har de den dokumentasjonen de trenger som regel. Ja. Og det har gått veldig bra. Jeg har til dags da at du ikke har vært opp med noen situasjoner som på en måte tilsier at det har blitt noe tull med det. Og det er en tillit begge veier, skal du ha en sånn type jobb, som både på en måte å være ydmyk, og som både på en måte å være bastant på hva du gjør til en sånn type jobb. Da. Det er mitt syn på det, men det er mange forskjellige måter å gjøre sånne ting på, men jeg ble godt tatt imot når det gjelder det. Da. Blant annet å jegerbestand som jeg jakter sammen, og har på en måte synes det har vært greit, og det sa jeg litt om, og den dagen jeg sa ja takk til den jobben, så tenkte jeg at... Det var delt i meningen om det selvfølgelig, og det skjønner jeg jo litt. Men jeg ser ikke noe gærent med det helt tatt. Da. Jeg synes det bare på en måte er en trygghet både for alt og alle. Da. Mm. Og så er det jo sånn at du er en... etter hvert har gjort en liten kjendis da, i jaktfilmbransjen. Du har jo etter hvert begynt å ha med en Runar Høgfoss i Herland. Hatt han på ryggen en del timer, ja. Ja. Hvordan startet det? Det startet litt tilfeldig egentlig, med at jeg hadde jo harabikkje, og han er jo også litt oversnittig interessert i harajakt hvert hele livet sitt. Så da ble det liksom sånn litt mellom kompiser enn med andre, så ble jeg spurt om å være med. Og jeg ble med, og så bikkja tok ut hara. Jaga nøyaktig 3 minutter, tap, fant den ikke igjen.
Så tenkte jeg, nei, nei, nei. Det var liksom veldig pluss i boka. Og jeg visste jo litt han fra før, ikke sant? Og da har det bare ryket reist til helvete, for da gidder jeg ikke å ha med noe mer. Men så visste jeg også at Balderen var sånn at han gir ikke opp, ikke sant? Han gir seg jo ikke. Så da dro han bare et nytt sted og fant en ny en. Og den har han, da var det jævla tørt den dagen. Og det kom biler alt der fram på veier, og det var folk og all masse, og bikkja jaga ordentlig bra den dagen. Han jaga på veien som så det støveteren jaga, og dette gikk jo som en kul, ikke sant? Og etter to timer så kom den haran da, på våres post. Og jeg som sto aldri sånn, vet du, så jeg skulle nesten ha fire tabletter med Valium for at jeg skulle roa meg der, ikke sant? Og skjøyt, og den klaska ned og tenkte, oi, fy faen, oi, oi, det liksom ikke noe selvfølgelighet, for det hender jeg både i ett og to og omlading en med andre når det Men da datt den, og sånn ble jeg jo han kjent. Og etter det så har vi hengt mye sammen, på mye type jakt da. Ja. Det her kalle navnet, Ida Aukrusten, kom det allerede på første tur, eller? Nei, det har kommet litt etter hvert, men når den ikke født på den øvre hylla, da, litt ned på stegene, så var litt mer sjelden kanskje enn mange andre, så ble det navnet til. Ja, men det er inntrykk av at det er ikke bare han som kaller det, det har liksom etablert seg litt. Det har blitt et navn, ja. Ja. Men hvordan er det liksom, å ha med seg en fotograf og en Runar i Herland nesten hele høsten? Det blir jo noen turer. Det blir mange turer. Det er både pluss og minus å ha med, ikke sant? Det skjønner alle. Når to skal på både gjøre det ene og andre, så det blir jo mange situasjoner hele tiden med alt, ikke sant? Mm. Og jeg har hatt med meg litt bælgejakt også, og det har både vært vellykka og ikke vellykka, da. Mest ikke vellykka, egentlig. Og jeg litt irritert på når han kommer med de digre slagstølene sine med 3 centimeter tjukk såle og skal begynne å være med å gå på en loss. Så du knekker jo en slipstokk mot råpen, du merker jo ikke at det høres ut som elgen vil skyte på lenge for å inn på den i hvert fall. Og når jeg sier det til han, så blir han også litt irritert, da. Jeg skjønner jo det, men ja, for når du liksom, du sa at du gikk jo deres inn på los i joggesko for å ha mest mulig kontakt med underlaget. Gjør det alltid det før, jakta bare joggesko, ja. Og så kommer han bakom med de slagstøvlene? Helt riktig. 3 centimeter tjukk såle på noen sånne gamle lærstøvler. Det går an å bli litt varm i toppen da. Litt. Da blir det heller ikke noe film. Nei. Men apropos film, så er det sånn at Runar er så snill med oss at han lett oss følge om det er sikkert noen i salen som kanskje ikke har sett alt, så han ga oss en liten smakebit på jakta med Aukrusten som han lurer på om vi ville vise frem når vi først var, og det er klart at det skal vi ut etter sånn sjans gå fra oss. Det er jo ikke kjent med slags at jeg kan bare få opp den her, skal vi se om vi får igjen, så får du jeg kan ikke ha kommentarer etterpå, tror jeg. Det var første gangens jakta du jakte. Det er liksom for å få livet til haren du jakte. Da får vi ikke gaga lenge da. Nå har du muligheten da. Ja, men dere er rett og slett imponerende altså. Veldig. Jeg har skuttet noen haran, men ikke så mange som det er som sagt, men jeg er ikke noen ekspert bare, men jeg synes noen av sjansene er de er fair. Bør være det. Ja. Men det er jo noe på vis noe seriøst bakgrunn, for at det var en utfordring med øvann. Det var ikke bare tull, det med brillene, det er slagt. Var ulitt denne gærne i spisingen. Hadde et øye som ikke var helt i strekk, og så alltid skyte med begge øye oppe, da. Ja. Og når den der spisningen blir litt sånn, ikke sant? Litt på kryss da, at det blir litt oversnittet gærent, så er det nesten rart en greit å kjøre bil. Det, ja. Fikk justert det litt, så ble det faktisk hakket bedre da. Ja. Det er jo situasjoner enda som på en måte er... ja, men det er blitt bedre da. Ja. Men vi har jo vært og sett noen til filmshowene til Runar, og han er jo glad i å trekke fram det situasjonen der det ikke går akkurat som planlagt. Veldig, og det har han jo brukt for alt det har vært, og det har jeg spurt noen ganger, og han har filmet meg, Gud vet, om mange, sikkert flere 100 ganger til sammen. Ja.
Og hver gang så, eller hvert år så det jo situasjoner som det kommer vi aldri utenom, da skjer jo et eller annet greier. Sånn gjør fra det jo. Og da jo det som skal fram i lyset. Det jo ikke de gangene det vellykka, for det jo ikke noe morsomt for den. Og dette vet den å bruke for alt det har vært, ikke sant? Og jeg, for så vidt, når den bruker det på meg, så synes jeg ikke det så galt. Det bryr meg så lite. Jeg tar meg ikke så jævla nær av det, men han har jo jaget mange andre på å drive ærta sånn, at gjort ufine ting med dem, sånn, men da blir det den filmen ikke mer, da. Ja, ja. Men jeg dum nok til å være med igjen i det. Ja, men det er jo viktig, det er jo viktig å ta seg selv så høytidlig. Det er jo som du sier, altså i løpet av en sesong, så det kan jo bli noe bomskudd eller noe uheld, og sånn er det til alle jobb. Det blir noe greier, ja. Og det er jo ikke bare harejakt, det blir noe greier med det egentlig alle jakt han driver med egentlig innimellom. Ja. Har jo noen episoder på både det ene og andre, det, blant annet noen bokejakt som heller ikke har vært, ja, det har jo vært noe show der noen ganger. Da. Ja, for du hadde med sønnen din på bokejakt i dag med Runar. Jeg har hatt med guttungen mye på jakt, han er vel veldig interessert han, altså han henger på som en klegg og skal være med på alt, ikke sant? Mm. Og det der å jakte elg da, å være med på bokjakt, det er jo, det synes jeg er mye mer moro enn å jakte Harald, og det skjønner jeg på en måte da. Og vi hadde jo en episode som vi satt ned, den boken kom egentlig veldig bra, og kom jo nesten helt inn til oss, ikke sant? Og jeg smæler den på den da, jeg synes jeg hadde ordentlig taket på det da. Ser den liksom bli litt rar bak, vet du, tenkte jeg, ja vel, og så gjør den et byggs frem, og jeg tar rett det da. Så, ja, så skjer jo litt mer, men, og så, nei da, så tar den enda, og prøver å komme seg fremover, og jeg smører på den igjen, og da går den i køst da. Ja. Og før den på en måte tipper over enda, så sitter Jonas bare rett bak ryggen min, ikke sant, og så sier han til pappa, ja, så jeg, du begynte bra da, du begynte bakkant, og du begynte bakkant og jobbet deg fremover, sånn som jeg. Så da skjønte jeg hva han mente med det da. Men han har antallet gått i god opplæring da. Helt sikkert, så blir han bare håpet han på en måte. Han vet å komme kommentarer han. Ja, han er ikke så lenge på å komme han med noen, nei. Nei, nei. Ja, det er jo litt morsomt noen ganger, ja. Men det gikk noe bra. Det var kanskje ikke så mye et av hantene kunne ta hønene. Da. Nå har du har jo sjansen nå at for åpen mikrofon til å gjøre en litt, Runar da. Ta igjen litt. Mann? Ja. Vi har jo den Runar som kjører på den kveld, vet du. Ja, men være forsiktig, men det var jo faktisk noen som sa til meg at jeg kunne sitte på i teksten, at da visste det var for galt. Jeg ble tilbudt skyss. Ja, så det går bra det også. Neida, vi har som regel kommet ganske godt ut av det, egentlig. Runar er en jævla fin kar, egentlig. Vi har hatt våre fighter vi, og det husker jeg jo at vi satt i hvert fall tårn, eller tårn imot hverandre. Det var vel ikke, vi hadde ikke skyttet så mange bokene i samme dag, ikke sant? Han lokket nå inn denne boken, og først så kom jeg etter, og så kommer en forholdsvis fin bok etter, som jeg hadde jævla lyst til å ha selv, ikke sant? Tenkte jeg, glemte litt bort enn han, ikke sant? Og så tenkte ikke jeg over at han fikk en litt annen vinkel enn jeg fikk, ikke sant? Og jeg smelte på den da, og han skrek så jævlig han da, ut av det tårnet at forbannet idiot! Den fikk ikke jeg filmet! Nei, men boken er der, så vi får ikke filmen igjen. Men det roet seg fort ned, altså, så kikket jeg litt på filmen, så ble det jo ikke så gærent som på en måte han Busius på en måte skulle ha for ham da. Han er ganske striks noen ganger. Du sa at hvis det var gevir på varen, så hadde du holdt deg kun til harjakta. Hva er det som gjør at gevirene er viktig for deg? Nei, det er veldig viktig. Hvorfor? Jeg sparer ikke på ører. Nei. Du skulle ha gjort det. Mm? Men hvis du har gjort det, så hadde Runar sa at du kunne ha... Du kunne sikkert ha skifertak på hele garasjen, bare med ører. Med melgeører bare, ja. Bare med elgeører, helt sikkert. Og det er min brors største irritasjon, da. Når jeg... Før så holdt jeg meg litt til å skyte oksa, men siste år så jeg drit litt i det, og skyte litt av hvert. Ja. Skyter jeg ku nå? Men de forbanna på meg da. Ja, ja, vi har den på godta, så det er samme av det. Ja, du kunne latt være, da kunne jeg heller skyte inn. Så vi har hele tiden en konkurranse, vet du. Vi kommer aldri til å bli voksen nok til å la være det, ikke sant? Så vi teller alltid hvem vi vil skyte da. Det er alltid en konkurranse hvem som skyter mest hjortevilt. Og jeg har jo ikke sjans til å nå opp til elggreina, så aldri hatt det egentlig heller, så da må jeg skyte masse rådeboker først, og helst litt reinstråd, for da har jeg forsprang på den. Ja. Men ikke så blir jeg gruset, vet du, og nå har jeg liksom hatt forsprang noen år, men ja, helst så lå jeg litt etter skjema.
Ja, men det litt vennskapelig kamp, brødre mellom det. Ja, nei, det vel sånn. Det ikke bestandig det, altså. Nei. Nei, jeg kjenner ikke det, dere. Jeg unner mange mye, men akkurat han unner jeg ikke det der. Det greier jeg ikke. Det nesten den eneste mann jeg ikke tar I handa og sier når han har skyten, og det gitt jeg ikke. Men det vet han selv, han ikke noe bedre selv, så det... Men reinsjakta, det området, nærområdet, eller sagt vi nå? Det her vi nå, ja. Ja. Så vi har jakta mye rein her, en litt annen type reinsjakt enn selvfølgelig å jakte på Finnmarksvidda. Ja, rein litt mer tammer her, da. Men ja, jakt jakt, men det jo ikke noe kjempeutfordring å skyte reinser her, da. Nei. Men ja. De er greie å komme på, liksom. Ja, det blir kjøtt I hvert fall, da. Kjøtt og hønn. Kjøtt og hønn. Men det jo sett noen av filmene der, og... Da så ene der du skulle ha en tretagger og få en hel bokflokk til lyset, enkelt skal jo rekne ut det her. Nei, det gikk jo gærent denne gangen også. Og da hadde jeg også med min sønn, og selvfølgelig en Runar, og sønn til en grunneier, som jeg har fått kort av det siste året da. Og vi hadde følt den reinflokken lenge, og vi hadde egentlig veldig tak på skyten en gang, og en som vi hadde satt oss ut, og så kom noen og forstyrret den flokken, så stakk den. Og så følte vi på litt, og så kom den flokken snudden, og så kom den imot oss igjen. Så la vi oss I posisjon der, og da la de dyra seg ned. Så vi lå jo der og ventet, ikke sant? Og den bukken som vi hadde pelt oss ut, den lå jo der ved siden av en som var nesten lik, men en tag for mye da. Ja, for det maks tre på kvar. Altså, ja. Ja. Og vi lå der lenge, og så reiser de seg opp. Og da ble det liksom, litt sånn hurama rundt, ikke sant? At, så sa jeg den Runar, det den der som bakker seg? Ja, sier han til meg, ikke sant? Bang! Og I det du smalt, så snur den på huet. Det var den der med 3 og 4, ikke sant? Før jeg rakk å si noen ting, så sa guttungen at «Nå skjøyte du feil, far!» Så sånn var det. Og da var det jo bare på en måte å ringe oppsynet og si hva jeg hadde gjort. Det var jo filmet, og det var jo ikke noe på en måte... Vi gikk jo den rette veien og gjorde det, og det... Det ble jo ikke noe greier ut av det, anten jeg fikk en bot på 5000 kroner, og det var for så vidt greit, for jeg hadde gjort noe feil, så det var jo ikke noe gærent I det. Men ja, det kan skje selv den beste, innimellom. Ja, absolutt. Jævla sjelden, men. Det typisk å være kameramann bestandig. Når du har en som filmer bak, så I hvert fall ikke noe å legge skjul på. Da. Nei. Å ha med 2 guttunger også, ja, vel, da ble det noe sånt. Ja. Merker du noen forskjell på det når du har med, altså du jakter jo mye som sagt det Runar ikke, men merker du noen forskjell på egen puls når det kameramannet bak, kontra at du helt alene? Ikke nå lenger. Nei. Nå tenker jeg forstår vi ikke nå over, og det vel noe av det noen ganger, ikke sant? For det der filtret som sitter øverst oppi her, det jo ikke bestandig snur rundt, ikke sant? Og da kommer det noen gloser som jeg ønsker noen ganger ikke hadde kommet etter ting, men da gått jo han seg igjen, ikke sant? For det, da har jo han fått det han trengte. Ja, ja. Ja. Det jo noen ganger det burde være sortert litt på tankegangen. Da. Ja, men det veldig sånn ofte, det finnes jo ikke filter, det jo bare rett frem og ferdig, og så ja, så ble det da. Ja. Og sånn har jeg vært som person I det, for så vidt hele livet mitt da. Det både godt og vondt. Ja, det jeg for gammelt å tenke noe annet. Ja. Snart pensjonist, så da går ikke noe. Det ferdig med den tankesnurringen. Men vi så jo at det stod jo en gråhund hjemme mot deg også, så elgjakta fortsatt jakter elg. Stor del. Ja, ugla står I gården. Ja. Jeg kaller det ugla, ja da, for at du har jævla fælt å stå og kikke på den elgen og ikke si noe. Ja. Den ikke mer enn passe for å si det rett ut. Helt grei å jakte med. Ja, har jeg sine. Det som at jeg har stålås og jager jævla, ikke noe problem med det. Og... Jeg hadde på jaktprøve, og hun jaget det første premie, etter jul, vel å merke. Men jeg tenkte meg selv at hun jo for så vidt ikke god nok over hodet til å bli noe til avle eller noen verdens ting. Så hvorfor skal jeg da på en måte trøkke den og videre? Jeg helt sikker på at hadde jeg jakta meg eller slept den på prøver etter jul, så jeg sikker på at hun også kunne blitt jaktsjampion, men det jo ikke verdig I mitt. I mitt huet så ikke den verdt det da, for den, du ikke god nok til det, rett og slett. Nei. Men en helt god jaktbikje da. Vi skyter jo greit med elg fra de årene vi jakter med. Ja. Vi flink til å finne elg og henge på elg, men det sånn postbikje, kaller jeg det da.
trøkker elg på post, du for veik, for dårlig, det ikke noe drag I dette grønner. Men bror din, han hadde bra hunder. Han hadde mange bra bikkjer, egentlig. Ja. Han har heller ikke vært noen prøvemann. Det jaktbikkjer, egentlig, det blir brukt til jakt, og de bikkjene han hadde vært gode. Mm. Stort sett, han har jo hatt ei som på en måte ikke var noe grei på som en gav bort, så stort sett han hatt veldig gode bikkjer. Vi sleit veldig med den siste mannen også, men i fjor så jaget jeg bra da. Ja. Du har jo vokst opp med den her harjakta, men det elgjakta har liksom vært en del av barndommen, eller kom det liksom... Nei, litt eldre tid. Ja. Begynte ikke jakt elg egentlig før jeg var ganske gammel egentlig da. Nei. Men jeg jakta elg I mange år nå. Jo. Men jeg begynte ikke med det, men jeg var 16 år gammel. Nei. Husker du den første elgen da? Husker den første elgen jeg skjøt for en jemtun, ja. Ja. Den skjøt jeg jo faktisk I en stol hos oss, så det var veldig morsomt. Ja. Det var egentlig veldig morsomt, men jeg også ble litt sånn ulig transgren, for da satt jeg sånn klemt imot en sånn skråning, ikke sant? Og den der jenten sto rett foran meg los, en sånn piggokse. Og jeg smælet på den, og det som skjedde da, kom den flygans rett imot meg, ikke sant? Og jeg kom meg faen ikke unna heller. Og bare passerte meg så jeg kunne tatt på den, altså. Ja. Men den gikk noe I køss etter en stund, altså det var noe greit det da. Men ja. Det var liksom sånn... Du fikk en tankevekker da. Det er ikke som å skjøtte hare. Det var den første elgen jeg skjøtte. Det var fra Jempe. I det laget jeg på en måte begynte å jakte I da. Ja. Så vi jakta mye elg I ettertid og vært mange steder og var jakt elg egentlig. Ja. Men da har du vært løshundjakt hele tiden på dere? Ja. Vi jo glad I elgjakta vi har. Vi satt jo og pratet litt her. Og du har hatt mye god erfaring med elgjakt, men du ikke helt overbevist på elgjakt og Trøndelag inn, ja. Nei. Det må jeg si, for at vi leide elgjakt oppe der, jeg og min bror, og det skulle jo være det eller rado elg, at det to der oppe der, så hadde du skyte den kota på de sju elgene, null problem, ikke? Så det var jo an masse med elg, og jeg jo koselig det da, vi leide denne jakta, og kjørte 12 timer I bil, og kom opp der sånn, ikke sant, og slapp først ei bikkje, så bare dro mellom terrenget, uten å finne noen ting, jeg tenkte, det jo ikke den beste bikkja det, så det for så vidt greit det da. Slapp en til. Gjorde akkurat det samme, ikke sant? Fant ikke elg. Så tenkte jeg meg så, ja vel, det... Alrunar også var jo med, ikke sant? Og det, for dette skulle jo være jævlig greier å kunne filme masse elg og en og andre, ikke sant? Og jeg gikk noen tur I terringen om eftan, ikke sant? Det var jo ikke elgmøk der, så ikke elgmøk, ikke feiger, ingenting. Så spørte han vi hadde leid elgjakt her, vi har ei bikkje som burde finne elg, liksom. Så har vi ei som sånn helt grei bikkje. Og vi har ikke finnet elg I dag, vi sa. Ingenting. Ikke noe. Hva det, sa jeg? Det skulle jo være så jævlig mye elger. Og det jo ikke feyinger, altså. Jeg tar elgen med seg busken han har feia på, og driter I påser opp her, altså. Jeg sitter ikke møkk I gang. Nei, det var masse elger. Det var jo ikke noe problem, det. Nei, og så slapp vi dagen etter. Og da fant vi en elg. Og så hadde vi blitt enige om at vi skulle ikke skyte ku først, da. Vi hadde ei ku på den kota, da, så vi ikke skyte ku. Nei, det var greit, det, da. Jeg satte på en poster, og dette var en tur inn I fjellet, og så kom det ganglås nedover, og det kom jo ned der, som på en måte han, grunneren, sa var en jævlig god post, da. Der satt jeg, da. Og den elgen kom jo den, da. Og ut og skulle over I elvet der, da. Så kom den ut I elvet, og tenkte, det bare litt av kvie. Jeg smælet på den, da, vet du. Og den gjør en runde I elvet der, da. Og så skal han tilbake, så skyter jeg til på den, så bare klasker ned her, da, med liggende, da. Han tenkte, fy faen, det var en grei gig, jeg er likevel skyte et ungdyr da. Og når jeg kom over den her da, så måtte jeg vasse litt vann opp til lårene rett da, for å komme over. Da hadde den der nesa på den kua, altså, så jævlig I vannet. Da var ikke det noe kvig lenger. Da var det en ku, så var vi ferdig med den da, så da var det noe, ja. Men det gikk ikke å bære lenger ut på høsten, eller? Nei, det gikk jævla dårlig, for at vi var oppe til en tur til, da. Så da skjøt vi en kalv, og så skulle vi oppe til den siste turen, og da bar jeg med meg noen kompiser, da. Med flere bikkjer, for vi tenkte at da skulle jeg på en måte, det var siste turen igjen med andre, og jeg ringte til han oppi der, og det var bare å komme sånn til meg, det var, nå hadde det kommet, det var ordentlig meg der, da. Vi kom opp der, og så tenkte jeg, skulle vi kjøre en tur innover, da, før vi på en måte skulle legge oss ned på hytta. Og kjørte innover, ikke sant? Og det var spor alle steder, vet du. Både av snøskuter og helt vilt med spor, vet du. Tenkte jeg, ja, dette ser jo jævla bra ut da. Så fikk jeg plutselig se det var masse reinser, vet du. Store reinser alle steder. Og da hadde samene da jaget alle reinserne ned I den terrengen vi skulle jakte I. Ja, ja.
Så ringte han grønner og sa det ikke skulle være reinstrø. Det skulle kanskje det var et og annet reinstrø innimellom, men da var det flere hundre reinstrø i det terrenget. Da hadde vi kjørt 12 timer da, i bil. Da ble det å slappe løsningen. Da var jeg forbannet. Bittelitt forbannet. Så sa han til meg, det bare å slippe bikkene, det sånn. Ja, men faen, så de kommer jo bare til å jage reinstrø, det bør være en idiot, skjønne. Nei, da kunne jeg gå med dem i bann da. Nei, så jeg har ikke noe bannbikke. Skal ikke jakte i bann. Han var bare ringet han sammen, så var det bare å slippe det da. Jeg ringte han sammen da, så sa han til meg at ja, det bare å slippe det sammen. Da slipper han bikkja dem at noe sånt til meg. Ja, da, var det... da var det bare å pakke sammen og kjøre hjemme. Ja. Så det den jakten jeg hadde i Trøndelag, og det siste gangen jeg gidder å reise så langt fra jakten. Jeg kan jo se det ble en dårlig deal. Kanskje at du var litt uheldig, men... Ja, det var mye elg, og vi så mye elg i terrenget ved siden, men det var lite det terrenget vi jakta i. Det var ikke noen ku og galt som stod på jordene på der hele tiden, så lurte vi om vi ikke ville skyte dem. Så nei, da kan jeg heller skyte en hest et eller annet sted, og skyte en jævla ku som stod på jordene, så det gidder jeg ikke. Det kan du bare dritte i. Vi ble ikke noen veldig busser, egentlig. Nei, jeg tror det. Han ble litt for nærmere på meg, da. Det må han tåle. Vi skal begynne å runde av til kort, men et oppspill som jeg har sett, det var noe du jakta litt bæver, og det er gjerne med gummibåt. Skjønner du hva jeg tenker på da? Vi måtte det, for vi satt på en ene side elva, der var litt strøm, så skulle vi skyte over elva da. Ja. For der gikk, så de masse at den gikk opp og ned og drev og gnagte på busker, og så satt de på den ene siden. Så hadde vi bestemt oss for å skal ha med gummibåt da. For at da hvis vi skjøt, så kunne jeg bare ta en gummibåt og så paddle over. Det var en jævlig stor gummibåt. Nei, det var ikke det, det var ungmannen sin. Det var ikke noe veldig stor. Jeg hadde både gummibåten til ungene og redningsvesten. Men jeg veier jo ikke så jævlig mye annet enn ørene, og de bærer litt. Så det gikk noe greit det da, men den der suggen som filmer, ikke sant? Da hadde han tatt ut ventilen, og fant jo ikke jeg ut, ikke sant? Vi skjøt den bevera. Og da hadde han tatt ut ventilen på den båten, da. Da så han sitt snitt å gjøre et eller annet ablegøyer, ikke sant? Og når jeg padlet meg, så skjønte jo han hva som kom til å skje med den. Den ble jo bare mjukere og mjukere, sånn sto den jo sånn, ikke sant, i strømmen der. Så knakk jo året, da, for alt er godt, ikke sant? Og da fikk jo han sin største moro, ikke sant? Men det han hadde tenkt, da, det var jo stikke over din. Men han gjorde noe heldigvis ikke det, da. Men det ble våt. Ja. Det kan kjennes på kroppen, da, mens jeg er fotograf. Det er tydelig, det. Adrenalin var i hvert fall her, da. Ikke for å hente en bevern, men mer om å komme av seg i land. Vi har noen sånne faste punkter, Jørne, når vi har med oss gjester i Jegerpodden, og dem må vi jo ha med deg. Nå har vi jo sett deg på jakt, eller sagt, men hvis du skal trekke fram et beste jakttips, da. Er det briller, eller er det... Mye hagelskudd. Ja, nok skudd. Det er viktig å ha med seg en del patroner. Ja. Uansett hvordan jakten er på. Ja. Så er det viktig å være skudd for det den skal ut på. Ja. For den får alltid brukt for det. Ja, det er beste tipset. Du må ha med deg noe å drive med, ja. Hvis ikke så kan det fort gå gærent. Det blir som jeg hadde med, jeg skal fortelle en liten historie om det fisking, vi fisket mye på isen. Da hadde jeg med kjæringa nedpå der, og vi hadde snøret ikke sånn som stod ute. Og hun sleit og sleit og sleit, for jeg måtte ha meg helt sinkbøtte altså med kroker for at jeg skulle ha med henne å fiske. Jeg har aldri sett makene, så jeg ble så forbannet på at det ble den tur. Det kostet meg det hvite ut av å ha med henne på tur, altså. Jeg vet jo at vi har jo tullet med skjøtinga og sånt, men jeg vet jo at du er jo en veldig både dedikert og ivrig jeger, og jeg vet jo at du har diskutert litt med forhold her, og bruker mye tid på å evaluere det du gjør, og selv om mye på film er liksom fliring og artig, så tar du det på største alvor. Jeg bruker mye tid på å tenke på hva, sånn, blant annet når jeg driver med elgejakt, ikke sant? Så er det mange ting som spiller en hele tiden for at det skal lykkes. Mm. Og vind er jo selvfølgelig en ting som du alltid må tenke på, ikke sant? Men allikevel så går det gærent noen ganger. Og jeg legger mye tid å tenke på hvorfor det går gærent, ja da. Hva faen gjør for noe feil? Og det tror jeg er viktig for mange, mange jegere å tenke over i ettertid, da. Hva feil? Ikke bare tenke at nei, da får jeg bare prøve en gang til.
jeg legger mye tid å tenke for å lykkes når jeg på jakt, for det betyr for meg. Jeg ikke bare I skauen for at jeg skal være I skauen, mange det, og det helt greit det. Men jeg I skauen for å jakte, og da liker jeg å lykkes, og da vil jeg bruke mye tid for at jeg skal lykkes. Mm. Og det gjelder all type jakt. Og det tror jeg mange av mine venner har egentlig merket noe til innimellom, for da jeg litt oversnittig interessert, og blir oversnittet forbannet hvis ting ikke veldig galt. Jeg har brukt mye kjeft. Ja. Veldig. Mange fortjener det også, da. Hvis du skal trekke fram noe sånn jaktutstyr da, som du veldig glad I, som du vil anbefale videre, hva du havner på da? Jeg ikke noe fanatiker av noen ting, da. Overhodet. Noe utstyr har du med deg. Jeg har med utstyr, men det egentlig minimalt. Jeg har med en par brødskiver og en halv termos med kaffe I sekken. Jeg har ikke laster ikke ned med både det ene og andre, det jævlig sjelden. Minimalt med meg. Altid. Og jeg greier meg fint på det, da får jeg heller gå litt sulten innimellom. Og jeg heller ikke noen sånn fanatiker å ha de beste klærne, de dyreste klærne, det bryr meg lite. Det eneste jeg nøye på å ha klær på meg som på en måte nærmest lydløst, da. Det synes jeg det det mest viktige av det du kan tenke på. Mm. Å ha på seg klær som på en måte lager minst mulig støy. Da. Og hva du har på deg, det spiller så liten rolle egentlig. Om det blir våt, så blir det våt. Da. Det har liten betydning egentlig for min del. Mm. Og det blitt litt sånn der fanatikken når det gjelder det, ikke sant? Utstyret skal koste det og det, det spiller jo ingen rolle for at du skal lykkes på jakt overhovedet. Og det en forholdsvis dyr sport det vi driver med. Mm. Så det der med jakkler har jo null betydning I mine øyne. Bare har klær som på en måte du selv noenlunde tilfreds av på deg. Og om den koster 5000 kroner eller om den koster 500, det har liten betydning I mine øyne. Helt riktig. Jo, du må bruke pengene på jakt, da. Jeg bruker hele pengene mine på jakt enn klær, da. Ja. Så da går jeg hele fillet. Jeg så faktisk på et bilde som hun hadde lagt ut nå, en rådebok jeg hadde skyttet sammen med guttungen, og da sitter jeg faktisk med bakhjulet omtrent hengens på utersiden, og det var ikke akkurat det beste. Så dårlig jeg ikke med meg, men den buksa var jeg jævla glad I. Den brukte jeg helt til det var shorts omtrent. Nei, men det jo heller å bruke pengene på god elgjakt I Trøndelag, det jo ikke... Nei, det veldig ute penger. Det bør mange tenke på. Kjøp dere billige klær, gutter, og så jakt heller I Trøndelag. Har du noen jaktdrøm, det som du ikke har fått opplevd? Du har jo jakta mye og... Jeg har jaktdrøm. Når guttungen forhåpentligvis blir hakket større, så skal jeg dra jakt til bjørn. Ja. Men det jævla dårlig på engelsk, vet du. Noe så jævlig. På engelsk? Engelsk, ja. Så jævlig. Så jeg må nesten ha med meg en norsk tolk, jeg vet ikke, så går det helt bananas. Jeg har vært noen turer og jakta noen vildsvin og sånne sammen med andre gutter på noen turer, og det jo helt tragisk, vet du. Det, når jeg skyter på noe, så skal jeg forklare disse guttene som kommer, det jo æren for det. Det en affære som burde vært filmet på det, da. Det da må de finne det dyr og se hva det. Altså, det ikke noe sak om å forklare hva det det... Nei. Sånn med hønkong. Bare sånn. Ja. Bare så kjent med Runar, så vi med å spleise på flybillettet da, når du skal. Det interessant for mange å være med på det. Det tror jeg. Så når vi skulle tolle I en børsa, så måtte jeg ha med en inn som kunne si hva dette var, for hvis ikke så hadde jeg blitt arrestert sikkert. Vi skal begynne å gå ifra. Vi skal alltid runde av med jakthistorie, og det skal vi gjøre nå. Men tenk, da når vi først har deg her, så vet jeg at det spennende for oss, da. Det sikkert litt spennende for resten, det spennende for oss, for nå ble du overtært til å være med på Jegerpodden live. Du har jo vært på et Jegerpodden live tidligere, og da gikk du etter 10 minutter, for du synes det var helt håpløst. Hva liker du å være gjest inn og sette I sand? Jeg synes det, må jeg bare si det rett ut, det var dritkjedelig. Hadde jeg visst... Hadde jeg visst det var så kjedelig, så hadde jeg heller brukt pengene mine på det ødelige barn. Så ærlig med jeg bare blir. Det sanningen, jeg tuller ikke med det engang. Og det ikke dermed sagt at det var noe uinteressant de der hadde. Det hadde ikke noe med det hele tatt, men det fenger ikke meg mye da.
Men det kan sikkert være likedan I dag med de som sitter her. Det... Ja, da får du del skylda med oss da. Det helt riktig. Ja. Men hvis du skal trekke fram en jakthistorie på tampen her, har du du kan dele med oss? Ja, jeg har jo det, men det gjelder jo tarajakt da. Ja, men som det kanskje ikke så interessant for alt og alle, men... Jeg var på harajakt sammen med onkeren min, og vi hadde los, og fikk et tap. Og han var sånn at da skulle vi finne igjen den da, før vi skulle ha noe bål, ikke sant? Det var helt uaktuelt å begynne å ha noe bål før vi hadde finnet igjen haran den bikkja måtte jage lenger. Og jeg stilte meg opp av rotvelt der, og bikkja gikk på det tapet, runde på runde rundt der jeg stod, ikke sant? Ned til den rotvelta, gang på gang på gang da. Så hoppet jeg ned av den rotvelta, så kikket jeg under rotvelta, der satt haran. Så tok jeg tak I øra på han, puttet han I sekken. Og så sa jeg til onkeren min, nå skal vi ha bål. Nei, for faen, sånn, den haran skal vi ha I gang igjen. Og jeg begynte å lage bål, og svært bål, og brøyt kvister I hans innan. Hvor jævlig sint, vet du, kom til meg. Bare ødelagt alt sammen, sånn, og tente opp svært bål, og røyk, bikkja kommer aldri til å finne den. Vet. Vi satt ved og spiste litt, da, og koset oss, og ostesmør på greier. Altså. Så drev jeg rota ned I sekken, så tok jeg tak I øra. Den satt helt stille ned I sekken. Ingenting. Tok jeg tak I øra på den, og så heiste jeg den bare opp, og så slapp jeg den imellom der vi satt. Da. Og da skjøte den haran I gang igjen. Du skulle sett det jævla. Og se, da så noe som hadde dratt den opp fra 1000 meter, ikke sant? Derfor spratt nesten ut av skallen på den. Det har jeg tenkt på mange ganger etterpå. Det var faktisk litt morsomt. Det skjønner jeg. Da ble det los. Jeg skjønner, hvordan var ikke en lyd bare har inn I sekken? Satt den bare og trøkk ned I sekken? Satt helt stille. Jeg tok om nista, men jeg tørre mot snart, satt helt stille. Ingenting, ikke noe så... Jeg har sikkert sett skjøtinga dit en runder. Han var sikkert ikke redd meg. Jeg vil tro det. Synes jeg at alle ihop som nå skal være med og gi en fantastisk stor applaus. Det en mann som var litt nervøs som startet, men som leverte gull. Jarle Foss! Og så med samme vi har armene I gang, så skal vi gi en klopp til Krødsherad og Jegerfest og til skjøttelaget her oppe. Yes! Og en følger har faktisk kviskret meg å gjøre at det ikke sikkert det siste jeg ender med dem arrangerer her. Nei, det ryktes noe om det altså. Ja, vi får se. Yes, det var altså Jarle Foss, en veldig herlig type med betydelige meninger og gode fortellerevner. Så det lenge mellom at jeg... Jeg flirer så mye når vi hører jo for andre ganger som sagt når jeg redigerer. Det lenge mellom jeg flirer så mye som jeg gjorde på en redigeringsrunden her, altså, så det håper jeg jo at, at det var litt smittsomt til deg som har vært med og hørt hele tiden. Jeg ser ikke bort ifra at det kommer noen kommentarer fra noen Beagle-eier under episoden her. Nei, ja. Og det jo det som artig med, vi har jo holdt mye helsike med forskjellige hunderaser og forskjellige greier opp igjennom vi, og det må jo ingen ta seg nær av, for det jo ikke sånn det ment, det jo ment som humor, og hvis vi skal ha lagt ifra oss, liksom, I hvert fall det en viktig del I jargongen min, å holde helvete med andre. Ja, det kan jeg skrive under på. Smertelig klar over seg. Så det. Da skal vi begynne å gå inn for landing for alvor, men før vi runder helt av, så må vi jo ønske de nyankommende inn I P3-laget velkommen. Ja, det jogger en bra gjeng nå, det. Det det. Så vi starter på toppen og sier tusen takk til Christian Os. Morten Nygaard. Oliver Trønnes. Tore Kristiansen. EQ. Erik Skomakerstuen Åsen. Benjamin Volland. Vegard Dugstad. Jan Aril Andersen. Lars Haugen, Tor Ola Johansen, Marius, Trygve Sagmo, Aril Nordli, Mona Veium, Carl Fredrik Grindal, By, Arve Rindlund, Simen Aspli, Espen Halland, Tore Pettersen, Kristoffer Tangen, Solveig Lommudal, Marte Kvittum Tangen,
og Asbjørn. Tusen hjertelig takk til alle dere, og så takk til alle sammen som allerede med I jaktlaget, og de nyankommende her nå, og de som allerede med får jo da snart nye jaktfilmer fra Martin Brenne inn I Patreon-feeden. Det kommer jo en ny Patreon-episode om ikke så lenge, og vi nærmer oss faktisk en ny stortrekning med både en Blazer R8 Ultimate med Blazer kikkert på toppen og en Can-Am ATV fra både venner da I Gjelde Maskinservice og Blazer Norge. BRP Norge. BRP Norge. Ja, men Blazer Norge også. Ja, Blazer Norge også, stemmer. Ja. Stemmer. Jeg var ikke helt på tuller selv. Du har ikke tatt helt helgen, ja. Jeg har tatt helt helgen, ja. Og så det faktisk sånn at vi... ganske snart også skal jeg trekke ut I hvert fall noe elgjakt til høsten. Mm. Og kan være noe som noen har lyst til å bli med på, så det fortsatt muligheter å slenge seg med I jaktlaget. Men da gjør unna jo Inge, tror jeg. Det skal vi gjøre. Så ser vi som bruker å høre til neste gang. Vi høres. Tusen hjertelig takk for at du valgte å bruke litt av tiden din på Jegerpodden. Sjekk ut jegerpodden.no eller din favoritt podcastspiller for enda mer innhold og flere episoder. Følg også Jegerpodden på Facebook og Instagram, og ikke minst, husk å fortelle alle gode venner, familie og tilfeldige forbipasserende om Jegerpodden, slik at vi får spredt glade budskap videre. Vi høres!